Jakob Reda Bull, Jørund Smed. Boka kom første gang ut i 1924. Lest inn for Norges Blindeforbunds lydbibliotek i 1964 av Bert Erik Thoresen. Der ligger en sjø i Røynardal, måler vel 4 mile. Storsjø den kalles, all dalens kval på botten er gangen til kvile. All skog som ble reven av vårens flom, for ung til mot strokke og stanne, rotrykket tre som med elven kom, det sank i svarte vannet. Ja, alt som ble sopt av stenet strøm for mørkt og for tungt for livet, senktes i sjøbotten sand strøm djupt under strokke og sive. Der grov det seg grav mellom sten og kryp for fred efter ferden å finne. 300 favner er sjøen dyp, århundrer sover der inne. Og snart så går sjøen for noen vind med svartkvasse bølgetoppe, og snart holder sjøen i morgenskinn sin sølverne vakt der oppe. Og ingen mann aner, og ingen vet, hvor dypest i dype seg gjemmer, for bølgen som glittrer gir ingen beskjed, og vågen som vugger hun glemmer. Dog stundom så høres en høstsvart stund skval ifra sjøbotten bunne. Da stiger der sagn ifra gammel grunn, mumlen av mannemunne. Midt på Storligårdens tun sto en ung jente og stirret utover Storsjø. Det var juni morgen og ennå nattesvalt. Solen hadde bare nådd vestres li. Østaliens mørke granskog lå ennå i dyp skygge, og dypt der nede sov den svarte sjøen. Men fjernt i nord lyste gårdene, og hun kunne se kirkespiret glimte i solgløden over Otnestangen. Hun som sto der og stirret var Marja, datteren på Storli. Hun hadde efter faren en gamle Storli etts regelmessige drag med dypblå øyne og sterkt tegnende øynbryn. Hun hadde også arvet slektens ramsvarte hår og trossige sinn, men med moren var nytt blod flytt inn. Blod av lysere lød, med vårens blomstrende fantasi bankende gjennom alle årer, lengsel mot det ukjente bakom fjellblånene, drømmer om det fjernt vidunderlige. Dette vårsinn hadde da også satt sine merker. Hennes unge legeme hadde fått en større slankhet og en finere form enn den som hørte den gamle slekt til. Det svarte hår hadde tatt større glans og blitt bløtere med et skimmer av brunt, og en dragning til bølgene, den litt store munnen med de sterke, friske tenner, som bare så vidt vistes når hun smilte, hadde fått en vekere, mer lengtende bue enn en stramt sammenbytte, som særtegnet den gamle slekt. Men smilehuller hadde hun ikke. Underlig var det at denne unge piken aldri sang. Hun var taus som den dype sjøen der nede. Bare av og til når hun fulgte buskapen over fjellet, og der var solvær over blånene, kunne noen treffe til å høre henne lokke, og kunne da bli helt underlig tatt av det. Det var mest som å høre huldelokk. Det lo og gråt på samme gang. Det ville alle steds hen, men fikk liksom ikke lov. Fra smien like nord for tunet hørtes kvasse hammerslag i morgenstillheten, og innimellom sang det en høy, lys, sølvklingende stemme, ble brutt av når hammerslagene på den syngende ambolt begynte å klinge, og sang atter når ambolten tidde. Sang strofer og stubber av fremmede sanger. Det var svensken, Jørund Smed fra Dalarne, som for et par dager siden var kommet over fjellene til Storli på arbeidet. Nå laget han ny kirkeslede til Storligubben, for han var finsmed, må vite. Kunne også skjære i tre og male. Han var høy og lys denne Jørund Smed, men han hadde svartbrune øyne som jenter sa var farlige. Hans armer og hele kropp var som stål, og hans hender bar merker efter hans arbeide, men når han sang eller fortalte, glemte man alt.